Hvordan var det å starte i 8. klasse? Jeg synes det var veldig skummelt, men samtidig var det veldig gøy å starte på Li. Det er fort gode venner, og det gikk fort greit. Så det var bare skummelt i starten. Da jeg gikk i 5. klasse, så skulle alle i klassen skrive på en stor plakat hva de ønsket seg mest her i verden. Da var det flere som skrev slutt på sult i verden, eller fred på jorden. Jeanette på 10 år skrev jeg skulle ønske jeg var 5 år igjen. På min 18-årsdag så gråt jeg fordi jeg hadde blitt voksen. Og nå, i en alder av 26 år, så har jeg godtatt at jeg er blitt voksen. Men jeg skremmer meg fortsatt å bli gammel, skrøpelig, og at jeg en dag kommer til å dø. Oi. Det så veldig dårlig kamera, men jeg så veldig sjokoladerester, ja. Det er bra. En av mine beste venner er min mormor. Hun har på en måte alltid fortalt meg at jeg må nyte ungdomsårene. Det er de beste årene av livet mitt. Det har hun sagt helt siden jeg gikk på ungdomsskolen. Tenker jeg bare sånn, er det da året bare nedover? Er det sånn resten av årene igjen? Ikke noe moro, ikke noe verdt det. Hei! Hei, jenta mi, hei. Følte jeg kledde meg ganske bra, egentlig. Det er bra, man kan alltid låne klær av mormor. Det var så kul stil. Du er så søt, mormor. Ja? Du er så søt. Ja, takk. Ja, men vi hadde vært helt til nå, det. Så heldig du er, da. Hallo? Eva Lukassen? Er det deg? Hvordan går det? Kan vi få litt kaffe? Ja da, jeg vil ikke sette på før du sa. Men kan du, jeg vet ikke hvordan man gjør det. Jeg kan sette på Kan vise sterk meg hvordan eller jeg svak, eller... Hold deg unna nå. Hvor du lager? Ja. Slumper du? Nei, ikke med dette. Men det er også en del ting jeg på en måte gruer meg til med å bli eldre. Nei da, det må du prøve å legge det vekk, vennen. Eldre i dag har det så godt. Vi har så trygghet. Og hvis du bare ikke setter deg til i stolen og sier, her er jeg blitt gammel, og her blir jeg sittende, da går det ikke bra. Vi er ferdig. Du må da ta skoler av vennene, skåler. Kan ikke bare gjøre sånt til folk. Jeg er veldig redd for å bli på en måte skrøpelig og gammel, da. Altså, du ser de eldre som går med sånn krumma rygg. Ja, men du skal lenge til du kommer dit, og du må ikke ta dem bare i dag. Du har mange gode, herlige år, jenta mi. Hva er hemmeligheten for at jeg blir sånn som deg, da? Som ikke blir så skrøpelig? Du er jo ganske god form. Da. Og du er slekta, vet du. Du er slekta. Mormor min er spesiell, og det sier alle som møter henne. Hun er sporty, får til alt og har masse humor. Så når jeg tenker på eldre mennesker, så er det ikke bildet av mormor jeg tenker på. Jeg føler jo mormor er unntaket. Kanskje jeg skal ta et grep. Jeg skal utfordre meg og snakke om det å bli eldre. Hallo! Velkommen. Hei! Kom inn. Takk. Hva skjer med kroppen når vi blir eldre? Ja, det skjer jo veldig mye forskjellig. Veldig mye av det i kroppen som er elastisk, altså det vi kaller elastisk bindevev, som for eksempel gjør at huden er myk, det blir mindre og mindre elastisk og mer andre typer vev. Og det er det som gjør at vi får rynker, for eksempel. Og det skjer også inni kroppen, slik at for eksempel blodårene er også mindre elastiske. Det har konsekvenser for lungene, også lungevevet blir litt stivere. Så det er eksempler på ting som skjer med alderen. Kom her, sving da! Så mormor min er jo den eneste referansen jeg har på det å være eldre. Og det som skremmer meg er om jeg ikke ender opp som henne, men blir skrøpelig, har krumma rygg og ingen gjenlevende venner. Er det det jeg har i vente? Nei, men her har vi Jeanette. Hei på deg. Hei på deg. Hei, Direkt klem, vet du, ja. veldig Ja. Allerede en del av familien. Paradise is open. For Angels of Norway. Okay, det er en bra start. Thank you. Very nice.
Jeg mange ganger norsk mester I bodybuilding. Min drøm var å ha en treningsstudio. Det var den største ønsket hadde jeg når jeg var barn, å ha et treningsstudio. Jeg får 9 doser kaffe. Hva det på en måte som gjør at du liker trening så godt? Det vekttrening som fenomenalt mot benskjørhet. Så mye knebøy jeg har kjørt. Jeg har ikke vondt I knærne, jeg. Aldri vondt I ryggen. Det noe for sent å starte for meg, for eksempel, å starte nå og tenke på når jeg eldre? Det aldri for sent. Muskler din egen apotek. Det via muskel du får den kraften der som den sender direkte til hjernen, som gjør deg så glad fornøyd. Da kanskje jeg skal teste ut og trene litt, da. 3, 4, og så videre. Jeg tar 40. Det en disiplin med utseende, med forandring I kroppen. Du blir mer og mer hekta på det, ikke sant? Siden av første dag vi tar litt lettere. Ja, det var det jeg... Vaner, disiplin, og så du må være litt nøye med din værelse. Jeg vil ikke ha pusteproblemer, jeg må ikke ha bihulproblemer, jeg må sove veldig bra 8-10 timer, ja. Og så må ha et mål, ikke sant? Og så planlegging, ikke sant? Ikke si det, nei, jeg klarer ikke. Nei, ikke si det. Alle klarer. De 3 var for Midtjylland, ikke sant? Det står jo Oslo Maraton her. Det her? Nei, det står ikke, det taekwondo. Det rundt her, kanskje? Altså, den banen her sånn underjordisk, det sånn Narnia-greier. Her det ikke treningsstue. Hvorfor det viktig for deg å holde deg I form? Jo, jeg ser jo en fordel med å holde seg I form når man begynner å bli oppi åra. Eller, jeg har vel sett det siden jeg kastet røyken, at det veldig viktig. Har du løpt hele livet? Nei, ikke før jeg var 42. Ja, da det mulig å starte senere, da. Ja. Der kommer de. Heia! Woo! Se så fort! Så nesten jeg kunne ha en sånn løpeomkamp med Sofie. Jeg vet ikke om jeg hadde turt det. Mye å gå på med armene, for du løper med armene der. Hvis fortsetningen der, du må få armene sånn. Riktige sko jo viktig, da. Ja, det tror jeg kanskje at jeg må skaffe meg. Og så må du ikke overdrive når du setter I gang. Nei, ikke starte med kanskje 3-4 dager. Det var veldig bra. Nei, men takk. Det var veldig hyggelig at vi fikk komme og se på. Og lykke til på mesterskapet, da. Jo, takk. For dette her bare gjør at jeg har lyst til å bli skikkelig bra form. Nå skal jeg begynne å starte å trene hos Shokat I mai, når vi ferdig med filmen. Og så skal vi begynne å løpe her. Og så klatring. Det blir jo så sporty person, jeg. Så lenge jeg har samme innstilling som Shokat og Sofie, og ikke setter meg I en lenestol og sier «her blir jeg», så jeg kanskje ikke dømt til å ende opp skrøpelig. Men det kanskje en annen grunn til at eldre ender opp I den lenestolen? Kanskje man ikke har noen å være med? For selv om jeg elsker å være alene, så trenger man jo noen å le med. Velkommen. Det regnbuetreff for seniorer. Både homofile og kvinner. Ja. Om en liten stund så selger vi lodder. Da så gleder jeg meg. Da kan jeg kjøpe også de Vips, da. Så kan jeg bli med. Ja, så kan vi lage dagfaglighet. Her det vinner. Det en F86.
Ja. 86. 86 var det jeg sa. Homofile forhold mellom menn var kriminalisert. Og vi hadde syndiggjøringen fra kirken. Og det førte jo til tvil på egenverd. Og samtidig så ville jo folk så fryktelig, altså de ville så fryktelig gjerne finne noen å leve sammen med. Og folk gikk litt for lettvint inn og ut av forhold. Og da fant jeg at sånn kan jeg ikke ha det. Det orker ikke jeg. Så jeg hadde besluttet meg til at nei, da får jeg klare meg alene. Hva skjedde da? Hun der skjedde. Her er en blomst igjen. Får vi se hvem av disse blomstene som vinner den. Lyseblå A31. Det er meg. Vi var lektorer på sosialskolen begge to, og så hadde vi lærerstevne eller møter, hva de kalte det, oppe på Røros. Da så jeg jo litt mer på henne. Jeg hadde jo sett mye på henne før. Det som interesserte meg. Nå kommer det. Hun hadde på seg sånn rødbrun cornflakesbukse. Og så hadde hun er ikke noe særlig flink til å sy, men glidelåsen hadde gått opp, så hun hadde sydd den fast med grønn tråd. Store sånne, så tenkte jeg det. Å sitte her i gruppe og jobbe med den, så tenkte jeg, hun må ha sosialt mot. Hun skal jeg prøve meg på. Hvilket jeg gjorde. Sånn var det. Kan du på tide føle på ensomhet? Vi er blitt såpass gamle at det er mange av våre jevnaldringer som vi ikke kan være noe særlig sammen med, enten fordi de sliter kognitivt eller klarer ikke å komme ut av huset sitt og så videre. Sånn at det blir nok litt, vi føler vel at det blir litt tomt rundt oss. Vi har vel vært hverandres beste støtter. Du er i hvert fall min beste støtte når jeg jobber med noe som er vanskelig. Jeg synes du er skikkelig grepa dame. Jeg synes ikke du er så verst heller. Nei. Det er bra. Ja. Det er ikke så verst. Ja, så du kunne sende inn på en måte et bidrag hvis du var mellom 13 og 20 år, tror jeg. Min heltemormor. Jeg har hørt om mange som har fortalt meg om heltene deres, at de er akkurat som ekte helter, men ingen er som min helt. Gud må ha hatt en veldig bra dag da han skapte deg. Dette kommer med det. Det var jo så rørt så tårer rant her. Hun gjør sånn som meg i mange ting. Vi tenker likt. Vi er ikke like på alt, da. Hæ? Nei, men altså, nå snakker jeg, kjære venn, vi er jo ikke, nei, vi er ikke tvillinger. For eksempel, du liker jo ikke å strikke. Nei, altså sånt må du bare ta vekk den håndarbeidet. Absolutt ikke, nei. Det er verdt jeg vet. Når det kommer til den digitale verden, så er det mange ting på at hun ikke forstår, som er en veldig naturlig del av hverdagslivet til oss resten av familien. Og hun har jo på en måte sagt at hun føler seg noen ganger utenfor. Og det skjønner jeg veldig godt. Jeg har mobil, og den er ikke til å bruke fra morgenen til natta i et sett, men det er opp til hver og en. Men jeg har mobilen for trygghet. Ja. Jeg er ikke glad i forandringer, og jeg er veldig redd for å bli en bitter gammel person som klager på alt det nye, og nekter å lære meg det. Det har veldig mye å gjøre med hva du forteller deg selv, da. Hvis du bestemmer deg til at du ikke liker det, så kommer du ikke til å like det heller. Se her, jeg har mobilen på ladning også. Det var helt ned til 10. Tenk på, jeg er hekta også. Men for 10 år tilbake, jeg har en avisintervju med Aftenposten. Det står helt klart at den tar din tid, og jeg var absolutt mot mobil og alt det der. Og nå er jeg helt hekta på mobil selv. Så det er så forløst. Jeg støvsuger alt tilbake. Beklager. Ja. Jeg føler veldig ofte at det bildet med at jeg har av eldre, da, hvordan jeg på en måte ser på eldre, er som at eldre på en måte lever et veldig enkelt, ensformig liv. Da. Og at jeg føler at jeg er redd for å bli til en sånn person. Så lurer jeg på en måte, kommer
personligheten min til å endre seg når jeg blir gammel. Men føler du at personligheten din har endret seg litt? Fra, la oss si, når du var 20 år, da. Føler du at du er en annen person? Ja. Jeg er helt sikrere mennesker. Så du vil bare si det har blitt bedre, at du har fått mer selvtillit? Altså. Selvtillit, det mangler jeg ikke fra, tror jeg, barndom eller. Men den er ikke mangel. I dag skal jeg møte en skikkelig kul dame. Hun kjører motorsykkel og elsker masse farger. Og derfor prøver jeg å imponere henne med antrekket mitt. Her er det bare å trekke seg opp. Du sa du hadde biljardbord? Ja, kom inn da. Wow! Ja. Veldig kult! Jeg var litt usikker på om det var liksom fast av de fargene her sammen, men... Alle farger passer sammen, synes jeg. Jeg elsker farger og liv og røre. Begynte jo på Kristiania på høyskolen når jeg var 75 år. Hva er dette for noe? Tja, her kan du titte inn. Jeg trodde jeg skulle bli filmstjerne, skjønner du. Skal bli filmstjerne. Så hjelp! Det er jo et lite håndtak. Kom igjen, da. Liksom når du kommer ut av et ekteskap hvor du har vært gift med en sånn, venninnene mine kalte han fabrikkeieren, da. Liksom stilig forhold. Føler du på en måte at du ikke var helt deg selv før du da ble skilt? Ja, det er riktig. Når du liksom blir presset til å være fin dame når du egentlig er en villkatt. Så skal du ikke gjøre. I spread my wings. Da tok jeg lappen på tung motorsykkel. Jeg hadde jo drømt om motorsykkel hele mitt liv. Men du liker å være foran kamera? Ja. Kan lage en egen film, vi to er foran kamera, og så klipper jeg. Meet Issa, a 79-year-old villkatt. Meet Jenny, a wannabe villkatt. Two best friends that does everything together. Skal ikke vi til Las Vegas? Jo, vi skal til Las Vegas. Let's go! Men livet er jo ikke bare en lek. Jeg skal jo fortsatt dø en dag. Noen ganger jeg skal gå og legge meg, så sitter jeg og så tenker jeg på liksom døden og det å ikke eksistere lenger. Og så altså ikke nødvendigvis at jeg er akkurat redd for at jeg skal dø akkurat nå, men jeg er redd for å ikke eksistere en dag. Jeg er livredd for å ligge i en kiste og kjede meg all evighet. Er du redd for å dø? Ja, det er jeg nok. Ikke noe sånn panisk. Men jeg tenker altså, ikke akkurat det å dø, men jeg synes det er veldig rart av og til å sitte her og se meg om og tenke at kanskje så kommer det til å se akkurat sånn ut, og så er ikke jeg her. Det synes jeg er veldig rart. Det er sånn, litt sånn som kalles antisipatorisk sorg. Sorg over at jeg ikke er del av noe som kommer til å fortsette å være. Hva med å dø da? Er du redd for å dø? Ja, du sier noe når jeg dør, ikke sant? At det er når du er død, du vet ikke hva har skjedd, for du eksisterer ikke mer. Hvorfor skal jeg sørge på det? Jeg er ikke redd i hele tatt på grunn av at du vet ikke. Men du må ikke dø før du opplever litt begivenheter i livet, ikke sant? Når jeg står på scenen, og så de ropte i Chateau Neuf, dommere velger best men in show. Og så hele den Chateau Neuf-salen ropte sjokat. Og da vokser jeg også. Og jeg fikk best men in show, ikke sant? Så det er de minnene gjør meg yngre og yngre. Sånn helt dønn ærlig, jeg er fortsatt livredd for døden.
Det er ikke det man skal si. Man skal si, jeg har lært mye, og nå har jeg overkommet min frykt. Ja, jeg føler det har vært nyttig å lage den dokumentaren her. Jeg har jo møtt utrolig mange fine eldre mennesker, som har gjort at jeg har blitt inspirert og mer positiv på min egen alderdom. Så, Jeanette, 80 år, er du fortsatt redd for å bli gammel? Og hvis du er det, tenk på alle de fine menneskene du møtte i den filmen her. Tenk på det, Jeanette. Det er cool. Jeg synes det har vært bra. Jeg håper du sitter igjen med meg også. Hvis du kjenner på det samme som meg, gå og møte eldre mennesker. Bli inspirert. Men nå må jeg ut og leve livet mitt. Sånn er det. Det var vel egentlig det jeg hadde å si. Ja. Herregud, se så fine vi var da. Vi er jo så nydelige. Kanskje jeg finner ut av oppskriften på det her, så kan jeg... Oppskriften? Se den bildet der. Der ser du sixpack. Det er for 42 år tilbake. Jeg har det i dag også. Så jeg bodde i 4. etasje uten heis. Så når jeg skulle ned trappa på morgenen, så sier jeg liksom at jeg begynner å få skjøtene, så var jeg sånn, herregud, så kult. Jeg har laget det. Det blir jo så fint. Ja. Kan du raglan, Feli? Inger har trukket det aller første loddet. Det er en lyseblå H. 84. Har vi H?